Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på The Old Farm. Fredagen, nå er jo fredagen, ja, fredagen er jo fredagen, så det er like koselig hver gang, men nå er det jo ferie, så det er ikke så mye å stå etter nå. Jeg prøvde å se om jeg ser Atin her, men han er bakom tåka. Det var voldsomt og dårlig vær det ble her i dag. Men jeg har ikke hatt muligheten til å ordne med den K700-en enda. Jeg har fått tilsendt en til en seer, en link, men til en slik en med IC-kontroll og hele pakka, men jeg har som sagt ikke fått tid til det enda. Så på neste veke, da er det K700, da blir den New Holland T9 byttet ut, på grunn av at de har prøvd å legge oss på ei viss årstall da, med traktor da, hvis du vil si det slik. Det vi skal gjøre i dag, vi må være litt bønda, vi må ta oss til dyr i dag, fordi grisen begynner å ha lite med mat. Og det som er da, at vi må få fôret opp, ordnet, vatten, styret og stelt. Og ikke bare det, men jeg har drevet å tenke litt på det at vi må ha inn mer gris enn det vi har. Vi kan ikke ha så lite gris. Fordi at vi skal jo belage oss på å drive med grisen, altså at det er det som skal være hovedlivsåret her da. Og da kan vi jo ikke drive med så smått som vi gjør nå, fordi det er jo bare, ja, det er ikke mange griser at vi har. Er det 50 da, en 60, en et eller annet slik noe. Så litt mer må det til. Så vi skal øke først og fremst, før vi begynner å kjøre opp matetøy, så skal vi øke antallet. Og da tenker de ikke sikkert på, i hvert fall du som ikke har fått det med de kan, hvorfor har de med 15? Herregud, de har jo en masse jobb der, tenker folk da. For de kanskje ikke fikk det med de kan denne episoden, så den massen klarer ikke å dra hengeren med maten til grisen opp her. Så derfor så må 15 til. Nå kjører jeg med lødd i fronten på den da, så det kan jo være at den med kanskje sliter pittelitt, men det er ikke mye han kommer til å slite den altså. Den hengeren, den står at den er i skogen, den ja. Skal vi se her da. Kan vi hoppe ut og øke antall først? Og da var det vel inni her jeg sto. Det var det. Vi har 92. Jeg lurer litt på, 92 ja. På om jeg skal kjøre til med 50 stykk til. Sånn, da har vi 100. Det er ikke hva jeg har gjort nå. Hva det jeg egentlig sa nå? Dette var noen slags merkelige greier. Der sto det feil. Pigs 42. Jeg selgte det da. Herregud. Har du sett på jøk? Da blir det 100 vi skal ha opp her nå, da. Fy flate! Det er fort gjort å scrolle feil. Sånn. Nå skal det bli annerledes. Vi må se hva skal vi ta opp. Jepp, se her. Nå er vi 142. Da kan vi jo egentlig klemme til med 7T, skal vi se. Sånn. Yes. Hæ? 8 var det jeg skulle ha da. Herregud. Nå begynner det å være surret det her. Men nå skal det være rettikt. Der har vi 150 stykker. Da begynner det å ligne litt. Vi kan jo ha mye mer hvis vi vil det. Oppi her som jeg bor. Så nemmeste naboen her, han har jo over 1000 gris. Så... vi kunne som sagt ha lagt det veldig mye høyere hvis vi vil da. Men jeg ser ikke før meg at det er så store vitsen. Men jeg ser på en ting. Før en mø blæs opp og skal hente mer, så tror jeg vi skal ta og lufte massen. Bare slik fort og gale. Bare få rydde opp det som ligger foran, så vi slipper å få feil på det etterpå. Sånn, og så opp med den. Vi må se hva da. Gode 382, dette er god traktor. På dem her på Farming Simulator og i virkeligheten, så er dette der skikkelig gromt. Greit, det er gammelt, men tøft. Det er ordentlig tøft utstyr.
Nå klarte jeg å kjøre over den der uten at de fikk noe stopp og problemer. Det var rart. Og så, bakåt over da. Ups. Der fikk jeg vist med meg opp på ryggingen. Det var jo ikke helt slik kjempereelt da. Så. Der, nå får grisen det gutt. Men jeg tror nok det at vi må bruke massen litt mer, så vi skal bare ta oss og hoppe ut om bort på her. Vi trenger ikke parker inn før i dag. Så må vi se. Sånn. Så skal vi springe opp til fenten. Fortus ned, få fylt den hengeren. Jeg tenkte da at jeg vil ikke få brukt alt for mye to episoder kun på dette i dag. Vil prøve at vi i hvert fall skal kunne klare å ha litt følge med på alt dette her med pløyinga. At vi kan få flytte over noen traktorer når de er ferdige. For denne der T9, den pløyer jo, ups, noe utrolig fort. Den er rask, altså. Så det er ikke så alt for lenge før den begynner å kjase og mase med at nå er den ferdig. Så vi får bare følge med så godt vi kan. Ja, nå økte vi antall. Jeg har egentlig litt lyst til å øke litt mer antall sau med. Fordi sau-opplegget våre som er, det gikk forferdelig sakte og roligt. Det var ikke noe store arbeid å ha deg. Det er egentlig veldig lite arbeid, slik som det var nå fram til nå da, kan du si. Med at her på grisen, at det er veldig, veldig, veldig lite. Så jeg tror kanskje vi skal øke litt antall dermed, bare for å ha jobben liksom. For vi kan jo ikke gå tomme for jobb her, for det er jo det som er problemet nå til sjuende og sist, hvis ikke vi følger ordentlig med. Så jeg blir med tomme for arbeid. Korn, kjør på. Jeg vet det vi trenger mer til med nå er sunflowers. Så neste veke, så mens et antall traktorer jobber med det vi kan kalle for våron, så skal et antall traktorer og litt forskjellig utstyr gå og lage en høst inn det vi trenger da. For det er som sagt en god del mer ting vi trenger nå til grisen, ettersom vi økte antallet såpass betraktelig som vi gjorde da. Så. Her må jeg passe på at jeg ikke driver og kjører feil. Og så er det så glatt her. Han mister styringen, vet du, med en gang. Han er fin, den A15 der, altså. Voldsomt fin traktor. Du, dæven, sliten litt denne her også. Ja, ja, det er greit nok. Han drog faktisk bedre enn den Deutschen vi hadde. Den med token slik fort og gale. Egentlig så hadde jeg lyst til å prøve Valtram på dette her, men den ble jo kastet bort i pløye-action. Har du sett? Sånn. Den buska der sto så i vegen at jeg så faktisk nesten ikke hva jeg drev med. Der. Så nå begynner det da å bli bra her. Begynner å ha vel med arbeid, vel med ting å ta ut til. Det er i hvert fall en av de tingene jeg setter pris på. Jeg liker det når det er mye å gjøre, for da går episode uten til seg selv. Hvis vi lager bare slik middels, så ja, det er ikke fullt så morosant. Sånn, det var henger nummer 1. Skal vi forresten bare ta opp menyen og bare se hvor mye det ble der. Ja, han ser, det er biflate med mye mat som skal i omkrets nå, altså. Og det som er med, at nå må man begynne å rydde øfter oppå her. Jaha, der legger det ut. Det er faktisk merkelig opp. Ja, mye mer arbeid, mye mer daglig basis at vi må opp hit til grisen. Og da er det jo selvsagt å ta med oss opp en helmbunt, en to. Vi skal sette opp dette høyloftet her, for vi skal kunne ha helm rett i hengeren. For jeg vil ikke bli stående med dette hvor bidig i gang at vi må kjøre bunt da. Så, men når vi skal kjøre bunt nå neste gang, så skal vi selvsagt bruke den rumballriveren, holdt jeg på å si, buntriveren. For siste gang så kjører vi jo bare inn på dette punktet, og så ble det mystisk bort, og det er liksom ikke slik, ja. Det er ikke den fineste måten å gjøre det på, synes jeg.
Da var det fullt. Skal vi bare gønne oss i veggen at? Få pass på å ikke kjøre for fort nå. Flate oss. Jeg kommer ikke over hvor fin den traktoren der er. Han er genial. Skulle være litt bredere å svinge her med. Det med noe vi må ta oss til her, er også å få dreide denne veggen litt, for det er fryktelig smalt her. Det er nesten så jeg angrer litt på at jeg setter alt oppi der, men så angrer jeg ikke heller, for det ble ganske tøft. Det er liksom litt mer ålreit å ha det oppi der enn å drive og ha det inne på grisegården. Det ble nesten så fint at jeg må ha et bilde. Kom igjen. Det var dumt med å stoppe midt i den bakken der. Men, men. Der. Og så må jeg huske på tida i dag. Det med en ting som jeg har vært veldig flink til å glemme i det siste. Og sånn cirka der. Ja, kanskje vi skal ta oss og sette opp at menyen vår er med nå, som vi ser hva vi driver med. Der var det fullt. Bra. Og det ble tatt ca. 34%. Det er enda bedre. Da har vi mer til overs. Skal vi få være nede, så skal vi bare tippe etter fort og gale. Og så skal vi kjøre inn vete. Sunflowers er jo det som blir problemet, da, for at det der kommer ikke til å klare å komme meg i mål i dag. Så det må nok, klare seg ut av Sunflowers til neste veko. Altså, de får, men de får ikke fullt, da. Så, men det må bare gå bra. Så må vi se her, da. Kjøre opp og ut av den henger seg. Ja da, det går bra. Han er ganske høy, denne femten. Han er mye større enn jeg egentlig hadde sett for meg, faktisk. Sånn, det var det jeg gjort. Nå får Vridus rundt her. Der. Så hva det vet du. Kjør på. Så må vi bare se her. Vatten er på rødt. Vete eller barley, det er der, ja. Canola, sunflowers eller soyabeans. Potet. Ja, da er det ganske greit. Da er det at bare noen få ingredienser, så har de det bra, disse grisene våre. Så må vi se tida. Ja, jeg skal fortsette å kjøre inn mer til det jeg trenger, og så se oss mat om et sekund. Sånn, da fikk 15 litt mer arbeidsoppgaver i dag enn jeg egentlig hadde regnet med. Så nå er vi på tur bort på gården, fordi at vi skal hente helmbunta. Tenkte vi å gjøre det fort og gale med denne her i dag, i stedet for å drive oss og tukte en av dere massin etter vegen, for den går så sakte kontra 15 her. Så jeg vil heller han gjøre det litt raskt, og da var det denne her da, som var liksom det mest logiske valget. Så nå har vi buntepigg foran og bak. Så nå skal vi bare få smikka ut, og så skal vi få hatt på front og bak parti, og så skal vi bare gønne på. Så skal vi se her da. Den der Farmer iPad-saken, den skulle kunne ha gått an og så styrt uttak til bunta med, det hadde vært genialt. For da hadde vi spart oss og måtte hoppe ut og inn over traktoren for å fikse det, liksom. Skal vi se her da. Får vi prøve å ta det litt rett på da, sånn at det ikke blir noe slags rabalder opplegg dette her. Så. Cirka der. Vi klarer vel å løfte det høyt nok opp, Oppai? Ja da. Vi kunne egentlig ha taket et lågere tak på den, ser jeg. Tror vi skal gjøre han. Nei. Han går faktisk ikke lågere ned. Det var det som var problemet med den. Men vi har løsninger på alt. Også skulle det komme Great Demand. Det er jo typisk. Det skjer, det tek aldri feil at det skjer når jeg driver med slike ting, at jeg egentlig ikke har tid til å drive og trykke. Da kjenner Great Demand, og så må jeg stoppe, en stopper traktoren opp, og så, ja.
Jeg skulle kunne ha gått an til å slått til den funksjonen. Jeg håper da jeg gjør det på FS19, hvis det fortsatt er en slik funksjon der. Åh, kløne. Den var dum, den. Jeg rygget så langt bak, jeg vet jo at jeg dyttet den jo inn, at... Da er det nært å save ut og går opp i alt med i dag. Sånn, nå har ikke jeg meint med å rygge lenger enn jeg gjorde. Da blir dette bra. Uff, altså, at det går an til å kløne noe så voldsomt. Ja. Det er godt, det at... Det er det som kan være litt artig å se på meg, da. Jeg synes det er morosomt å se på når ikke alt går slik som personen mener jeg da. At det viser frem blemmer og ja, at den dummer seg litt ut av det blant. Så det er helt greit for meg at folk ser at jeg dummer meg ut. Det er noe som jeg ikke gidder å ta ut helt innenfor. Så må vi se her da, hvor mye er den egentlig går han? Går det 58, ja. Det er ganske brukbart. Han er vegerask som fy denne 15. Selvsagt så blir han ikke så vegerask når vi kjører med hengeren oppi her da, og har med oss grisemat, men det er jo på grunn av at det er tungt, det er mange tonn. Så det sier seg selv at det da vil det gå tungt. Men neste gang så tror jeg nok det at vi skal gå bort ifra firkantbunt, og helle han over til rundball. Det er litt mer ordrært å drive og håndtere enn disse her firkantbuntaten. Så det blir nok vegen å gå, så får vi se her. Så inn her. Og da må vi, hvis vi flikker over dit først. Der var den. Så må vi se hvor mye var det en bunt gjorde nå. Så ser jeg ingenting, nei. Nei, men det hadde jeg jo egentlig sett for meg med. Det er mye, vet du, her med gris nå, så det er... Jeg hadde som sagt sett for meg at dette der ikke kom til å gå over med to bunta. Sånn, da er det bare å komme seg ned at jeg skal kjøre ned offscreen og så se oss med at om et sekund. Sånn, da skal vi få kjørt til det siste her. Nå så her da. Der var den borte. Og da er det at den bak. Så det vi skal gjøre da, at da skal vi komme oss bort til serviken, for vi har brukt lengre tid på dette her i dag enn det jeg hadde sett for meg. Det har faktisk gått uhørvel lang tid. Så det var ikke bra. Jeg skulle jo være flink til å passe på tida i dag, som jeg sa her, men jeg har jo bare alt annet enn det da. Men, det får bare gå. Skal vi se, får vi bare ha til alt her med. Sånn, skal vi se. Skal vi ta og sette i kinnet at denne her, så da kan vi fort gå galt før vi reiser via, så kan vi få taket og rydde opp. Effektivitet i dag. Men det er ikke så farlig da, om det ikke ble så veldig mye på oss å gjøre i dag, fordi det er jo fredagen. Og da fredagen skal vi bruke til litt andre ting enn bare sitte og se på at det er fis rundt med traktor. Må se her. Det var voldsomt da. Det ble rotet noe fryktelig nå når det ble flere på deg. Og onkle rotegris. Sånn, nå er det verste taket. Dette pitteversle som kom at det er noe, det gjør ingenting. Det skal bare få løte å ligge. Det er bare en liten kladd. Så da skal vi pelme inn massen, og så skal vi komme oss videre. Bestemme, jeg kom på det en ting til jeg må gjøre. Men det skal jeg ta offscreen, jeg må gi deg vatten. Så jeg skal fikse opp i det, og så se oss med at om et sekund. Det gikk visst mer vatten enn det regnet med. Det er ganske mye mer til alt, altså, så lenge den har økt opp et såpass stort antall som vi har gjort. Men det er en ting som jeg synes er litt synd, og det er en slik ting som jeg håper på at blir en forbedring på FS19. Og det er det at du ser økning til antall dyr, for det som er her nå, vi har 200, snart 200 stykker, og så går det, hvor mange det er så her da? Ja, 3, 6,
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 bare. Så det er liksom, ja. Det var ikke så voldsomt mye å skryte til i mengde dyr da. Men da tror jeg jagger meg at 15 bare skal få lov til å stå og sleke med den der på. Fordi at det første med mange i deg neste gang, jeg kan jeg garantere at det er vatten. For det er jo det det går mest da. Det og mais. Så det. Nei, men jeg skal komme med til sauen, så se oss med der. Da er vi her. Skal vi se om vi kjøpte sauviten. Hva vi gjorde det i natta? Var det her det? Selvsagt. Vi skal ha... Vi skal ikke selge, vi skal kjøpe. Vi har 70. Nå har vi 82. 90. 100. 110. Vi må se. Vi må gå for 120, vi kjøper 62. Sånn, confirm, buy, yes. Skal vi se om det stemmer at her nå da? Det gjør det. Nå er det i orden, i hvert fall der. Så da skal vi bare komme oss fort og gale opp i 15. Denne der er der. Dette skal vi ordne opp i nå med en gang. Det bør vi ikke ta on-screen. Sånn. Jeg ville bare bli kvitt den der store vannvogna, fordi at den har vi egentlig ikke behov for at hun blir for stor. Så jeg vil heller at vi kjøper ei som er litt ålreit størrelse, og så får vi heller da kjøre deg turaten, oi, som det blir da. Dette der er så plagsomt når det er så langt kollisjonspunkt på ting. Fryktelig, fryktelig irriterende. Og så var det å finne dette punktet her lett inntatt da. Skal vi være det jeg sier. Der kom det. Det er slik akkurat der. Sånn, skal man se da. Kommer ikke mer med mangler når man har fylt dette. Ja, vi må fylle et glass til, men det går bra. Denne gangen her så må vi huske på at vi må ikke sette oss fast. Så vi får kjøre rundt og så ned, slik, for dette der var jo skikkelig krise sist gang. Traktoren sto jo ordentlig fast. Så hvis vi gjør det slik nå, skreller på full fyrersjekk og sperre, så tror jeg da at man kan kjøre rundt her ennå. Han skal ikke sette seg fast nå med tom henger. Da begynner jeg å lure på han. Neida, dette gikk. Men han ser da ikke rart annet enn at vi setter oss fast sist, for at det var nei, men ikke mer enn akkurat at han var fornøyd med det der og der. Så det med medfører jo en ting da, med at vi har kjøpt oss mer sau, og det er jo det at vi må begynne å lage mer turt høy. For det er noe vi ikke kan gå tomme for. Vi må ha hele tiden på bakhånd, slik at vi kan fôre opp. Og da synes jeg som sagt turt høy det må det sammest. Og neste gang nå, når vi skal lage mer turt høy, så skal vi ikke bruke krona. Da skal vi bruke traktor og slåmaskin den gangen, for at jeg fikk veldig mye tilbakemelding på at folk ville se traktor og slåmaskin. Så da kan vi mikse og velge litt om når vi skal bruke traktor og slåmaskin, og når vi skal bruke krona. Det er lett å kunne gjøre det på den måten, for da tilfredsstiller vi alle. Skal vi se da, blir jeg fornøyd med dette, eller skal jeg ha mer? Neida, dette har vært bra. Sånn, over med den, og så skal vi få kjørt unna. Men, vasspunkt her hos sauen, hvor det var nå. Men det trenger vi ikke tenke på enda, vi må på butikken og kjøpe en ekstra vassvogn. Sånn, så må vi bare flikke til den. Fordi at da kjøper vi samme vogna som vi har hos grisen, tror jeg. Da har vi liksom all right design, blue chassis, brown chassis, ja. Vi kjøper standard. Sånn. Da skal jeg komme med ned og hente den, og så se oss med at om 1 sekund. Der.
Da har vi fått ordnet, så nå setter jeg opp et nytt vasspunkt der, for jeg kom jo på det at vi fulgte jo vatten nede på hovedgården, og vi trenger som sagt ikke så fryktelig mye vegkjøring på slike oppgaver som dette her, altså. Så vi nøyer oss med å ha et ekstra påfølgingspunkt her. Så da skal vi få fylt opp, håper dette her vil gjøre susen, at vi ikke behøver kjøre så mange ganger til. Denne gangen her skal jeg jage meg bare førevar, jeg skal bare ordne noe. Jeg ville bare ta en ekstra save nå, fordi vi husker jo alle opp noe som skjedde her. Og det kom en liten lag sist med, når jeg drev også skulle gi saviten vaten. Så jeg vil bare være 110% sikker på at jeg ikke mister noe frem til noe, så jeg bare tok en slik ekstra save, for jeg husker ikke hvor tid sist autosave gikk nå. Jeg pleier som regel å følge med på det, men nå gikk det en det glapp huet mitt, holdt det på å si. It slipped my mind, så det er å si på engelsk. Så må vi se. Må rygge inn nå. Jeg håper dette her er nok, altså. Kjøre på. 70%. 60. 50. 40, 30, 20, nei, det ble at 3%, hadde det vært et par sauer til, så hadde det faktisk gått hele vogna. Ja, men det var jo knallbra da, dette var jo kjempetopp. Da slett vi å tenke på at det blir mye med den vannkjøringen, så lenge vi ikke let det gå helt tomt da. For leten å gå helt tomt, og han vil gå an, men da er det min egen skyld, så det... Jeg skal være flinkere til å passe på akkurat dette med mat og alt, altså. Sånn, den vannvogna skal få lov til å bare stå der, veldig enkelt. Men, jeg har tenkt over en ting, at mens vi har drevet i dag, så er det ingen av disse der som pløyer som sier for at det er ferdigt. Så det er rart, så dette her må vi få innspisert. Det kan jo være at det kanskje det står fast, men det pleier jo å si ifra om det også, så jeg skjønner liksom ikke helt det der og der. Nei, men jeg skal komme med videre, og så se oss med om et sekund. Denne her hadde ikke gjort før det jobben. Har pløgget hit, og så har den bare gått ifra hele traktoren. Og i alle land. Men jeg har merket på et par jorder her, på The Old Farm, så... Det er akkurat som han blir slitende litt, jeg skjønner ikke hvorfor, fordi da stopper han opp. Men, Mø skal tvinge den i gang opp, Mø. Han skal ikke få noe fri her. Sånn, kjør på. Nå skal vi se noe, men det var rart for at jeg har ikke fått opp at han har stoppet. Jeg synes dette der var helt corny. Her er New Hollanden, den trasker på, han har jo et fryktelig stort jord han har drevet på her. Den traktoren der går jevnt og fint. Blocked by an object. Kan han ha blokkert da? Nei. Blokkert av seg selv da, når det der er der. For det var jo ingenting i veien for den traktoren. Så da har vi jo mistet kjempe mye dyrebart tid da, med pløying der. Men det vi skal gjøre nå over helgen, at vi skal kjøpe inn de jordluten med det vi trenger. For vi må jo ha mye mais og alt slik fremover nå, og vi må få inn at mais sånn til lagers. Skal vi se, vi kan ha med tid til noe nå, tror jeg. Ja da. Vi kan i hvert fall ta en titt på jorda nummer 47. Det er ikke sant. Her er det jo ingenting. Og det var vel kun det som var sunflowers med. Det var det. På jorda nummer 4, det er jeg med, og det har vi høstet inn. Så er det spørsmålet om man må kjøpe inn noen jorder her. For eksempel slik som jorda nummer 13 og slik oppi der, for å få det litt rundt grisen. Hvertfall med det verslet der da. Så kan vi så opp at jorda nummer 4, vi kan kjøpe, ja, vi kan gjøre mye her, så vi skal få gjort det, altså. Vi må bare, og så må vi kjøre inn mer gras til sau, og da tenkte jeg da at vi skal jagge med ta oss reise oppi til jorda nummer 12 og jorda nummer 5, for å rett og slett høste inn de to jorda uten der, og så venter vi litt med 45 før vi tar det at.
Og så er det litt annet småtteri med MMO har gjort. Men det er fryktelig mye til ett type her. Er det alt det, ja? Det er jo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 jordo. 9! 9 jordo, det stemmer det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikke 9, herregud. men jeg skjønner ikke hvorfor det er så mye alt jordo, altså. Det er for meg helt uvisst. Nå er det noe der alt, vet du. Skal vi se. Jeg må med pløye ytterkant, fordi at han kjører, og så begynner stående fast i hekken. For han vil tydeligvis kjøre over hit. Så vi må nok pløye opp ytterkant at han neste gang kjører et par turer. Så det er mye vi har å gjøre nå, du verden. Det er nesten som jeg tenker på å ha med tid til alt dette her. Men. Nå er episoden gjort for i dag. Tida har gått ifra oss. Vi har fått gjort mye. Vi har fått kjøpt mer gris, vi har fått kjøpt mer sau, vi har fått fôret opp, vi har fått gitt vatten, vi har kjøpt en ny vassvogn. Ja, det har vært en flott dag her på The Old Farm. Så det. Nei, men da tror jeg at det bare sier det slik at frem til neste gang så sier jeg takk for i dag, og så sjåas med da. Ha det bra!